Nei, men... Ja, men driver du med meg? Nei, men klokka. Det er dine saker der, ikke sant? Nei, det er... Så her er mine saker. Nei! Men mine saker er her! Hva ja. Skal jeg gjøre med det her? Nei! Jeg fatter ikke hva jeg skal gjøre! Ah! Det her er alt vi får lov til å ha med oss. Ah! Som jeg får med oss? Ja. Bikini, bikini! Jeg har masse ting til å skje. Må ikke du ta all plassen, hårborste, eller? Hårborste. Jeg må sty. Jeg skiter dine saker, hemsklesen. Jeg må ha t-skjorter. Jeg må stå med trose. Jeg behøver ingen trose. Smink! Var det mitt smink? Mitt smink. Faen! Faen! Jeg må bare pakke. Altså, ni har jo ikke... Der. Men det här går inte. Alltså, nej. Jag får ta en BH. Jag kan inte. Det här går inte.